morgen. Før vi går videre med IT-revisjon, som er satt program i dag, så skal vi da se på oppgave 7, eller oppgave til i dag, som heter Transmek. Første oppgave bak forresultatet om lønn. Og det er et lite selskap, det er sånn. Transmek, det består av to avdelinger. En brønnbåt med en omsetning på 3 millioner, og et mekanisk verktøy knyttet til båt og motor, han har sagt, båt og motor da, på 7 millioner, til sammen med omsetning på 10 millioner, dermed som man har revisor, for å si det sånn. Dette er faktisk et reelt tilfelle jeg er borte selv. Ok, det er to deler. Tre deler. Arne, Bjarne og David. Arne er 52% i daglig leder. Bjarne, Bjarnesen heter han for enkelt tilskyld. Han er leder for verkstedet, eller Slippa da, som egentlig var. Altså sånn mekanisk verksted eller Slipp. Jeg er 24%, og han... David, han er skipper på brønnbåten, og han eier 24%, så alle tre eier da. Og så står det at Arne, Bjarne og David har fast månedslønn, de tre karrene. Øvre arbeidere, det vil si 5 produksjonsarbeidere i verkstedet, og 2 mannskap på brønnbåten har timelønn. Og produksjonsarbeideren bruker stemplingskort som Arnesen henter hver mandag. I tillegg må de fylle ut timelister, hvor antall stemplet timer er fordelt på prosjekt, ja. Mannskapet på brønnbåten fyller timelister som kun inneholder antall timer arbeidet av dem. Disse godkjennes av Davidsen før de sendes til Arnesen som grunnlag for lønnsutbetaling. Men også ser vi hva svaret er her, før vi går videre. Er det et forskjell på seg to? Er det forskjell på det som skjer på land og det som skjer til vanns? Han Davidsen på båten, hva gjør han? Han godkjenner visst han. Gjør han Arnesen det? Han henter dem. Det står ikke at han godkjenner. Det måtte være en enkel sak å gjøre det også. At han sjekker at han har gått gjennom dem før han leverer dem for bokføring. For lønnsutbetaling. Er dere enig? Ser dere den ene mangelen? Altså en godkjenning til lands bør også være godkjenning til lands. For å si det sånn. Så bruker jeg en begrepp da. En regnskapsmann, han ville også se en annen mulighet her, en annen svakhet. Når det gjelder en regnskapsmann, i den typen der som elsker avsendinger, altså som liker at ting skal stemme, og kontrollerer at ting stemmer, på regnark og sånn, så summerer jeg gjerne bortover, og så skal du ikke snakke om å summere nedover, men skal også legge inn en celle under som summerer vertikalt, eller horisontalt, sant? Det er sikkert noen av dere som har det likevel. En grusom egenskap hvis det ikke stemmer, men en deilig egenskap hvis det stemmer. Neida, men så blir det. Det er jo litt... Yrkeskapet henger jo litt sammen med personlighet også. Men, nok om det. Derfor står de her, i stedet for ikke å jobbe i revolusjon, men det er en helt annen sak. Ok, men det er en avstemning i sammen her. Hvilken avstemning da? Han henter inn stemplingskortet, sant? I tillegg må de fylle ut timelister, hvor antall stemplede timer er fordelt på prosjekt. Burde ikke være en avstemning av at den timelisten stemmer med stemplingskortet? Skjønner dere det? Altså, det burde vært en avstemning at avstemningen av at antall timer på timelisten som de rapporterer på prosjekt stemmer med det de har stemplet inn. Enig? For timelisten er jo grunnlaget for fakturering, sant? Det er det som er grunnlaget for fakturering på den enkelte prosjekten. Og da må vi jo sjekke at vi betaler ikke. All den lønnen vi betaler er også fordelt på prosjekt som vi kan fakturere. Ja, dere skjønner sikkert det her. I revisjon, så var, når jeg jobbet i revisjon, så var dette enkelt, for da fylte du ut en timeliste. Da skulle timene som du rapporterte i februar, for eksempel, det var få dager, sant? Skulle være 160 timer, og da skulle du rapportere 160 timer, men da var du fast ansatt, da. Men da skulle det være 160 timer som du rapporterer, fastlønnsansatt, og da skulle jo dette være fordelt på prosjekt, og så kanskje en par timer på administrative ting. Men faktisk var det sånn at, i hvert fall i årsoppgjøret, så burde 95% av timene dine være fakturerbare. Og så var det litt mindre om sommeren, for da var det på kurs og sånne ting, da. Men denne avstemningen er sannig.
Ok. Så tar jeg transportoppdrag. Med den måten faktureres henhold til fastsatte timerata, avhengig av hva slags type transport det dreier seg om. Arnesen foretar fakturering på grunn av oppstilling han får fra Davidsen hver mandag. For Davidsen godkjenner lista, og så legger han med en fakturering. Ganske god rutine hver mandag. Det litt vanskelig å fakturere båten etter hver dag. Det kunne man jo gjort. Man kunne jo sendt over elektronisk utførte oppdrag, men det blir kanskje litt for mye. Og da gjør man det hver mandag i stedet. Arnesen foretar fakturering på grunn av oppstilling han får fra Davidsen hver mandag. Denne oppstillingen viser kundens navn, antall lister, transportoppdragsvarer og transportoppdragets art. I tillegg foreligger en loggbok ombord på båten hvor alle båtens turer er registrert med opplysning om hvor og når turen startet og sluttet og hvilken kunde turen ble oppgår. Det føres en ny loggbok hvert år. Det var i brønnbåten, så var det i verkstedet, hva ser der? Ja, det ble tatt. Mannskapet fyller ut lista. Hvordan faktureres dem da? Ja, her står det disse godkjennes av Davidsen før de faktureres til Arnesen som grunnlag for lønnsutbetaling. Det står vel ingenting om hvordan han fakturerer disse verkstedtimene, men det burde de jo kanskje ha gjort. Men antas at denne timelisten er grunnlag for fakturering. Så skal vi gi en vurdering av internkontrollen i lønningsrutiner i selskapet for å klare kort hvilke revisjonsstandinger vi foretar på lønningsområdet. Ja, hva vil du gjøre da? Ok, da begynner jeg å tenke på to ting her. Altså, bare få i gang den her nå, metodikken vår. Helst med kritt. Det som er viktig her, du har to typer lønnstyper, altså gjenvurdering av internkontroll i lønningsrutiner, ja, og hvilke revisjonsanmodninger du foretar. Lønning, så er det klart at det som mangler er jo godkjenning av, skal få løsning for lappet her, jeg tror det er lagt ut allerede som sagt, godkjenning av Bjarnesen. Det er ene punktet. Avstemning. Timeliste. Jeg fikk beskjed om å ha på lyset foran her, skal vi se. Lystavle. Sånn, tror jeg. Avstemning, timelista. Mot stemplingskort. Er det andre ting da? Ja, altså det som er positivt da, på plussen, det er jo at det er oversiktlige forhold her. Det er få ansatte, og positivt, og det er et positivt forhold da. Oversiktlig, få ansatte. Det er klart for internkontrollen, så er jo de samme målsettingene her som vi har for revisjonen, nemlig fullstendighet, gyldighet, periodisering, nøyaktighet og klassifisering. Ja? Det har vi, det er jo for lønningene, for å si det sånn. Og samme, altså samme målsettingene gjelder for internkontrollen også. Og det er klart at sånne ting som det her vil jo være med på å støtte gyldig. Avstemning timelister mot stemplingskort. Det kan dekke mye. Det er jo, dekker jo også gyldighet, at de timene som er stemplet er fakturerbare i form av timelister, er også med å dekke gyldighet. Dette her er også med å dekke fullstendighet av salgsinntektene, at vi har oversikt over alt vi har jobbet, og som kan faktureres. Oversikt til få ansatte, det er lett å danne seg oversikt over. Dekker jo egentlig alle påstandene. Og så en ting til at det står ingenting her om hvem som har godkjent lønninger generelt. Altså godkjenning av lønn. Hvem gjør det? Vi vil også sjekke at det er godkjent til lønnsavtalen her.
Ellers en annen positiv ting her, det jo hyppigheten. Altså tydelig at det skjer jo mye hver mandag her. Det jo positivt da. Sånn at de samler inn ofte og fakturerer ut ofte. Men så spørsmålet, hvordan vil du da revidere det her? Hvilke revisjonshandlinger vil du foreta? Og da er det å koble det her mot disse påstandene. Og så er det litt viktig at du deler i to, nemlig for fastlønna. Hvordan vil du revidere tre fastlønner? Må det være enkelt å revidere. Du ikke kjenner? Du tar lønnen til Arne, Bjarne og David. Ganger med 11, hvis du ser bort fra foretakningen. Og hvis, altså hvis det har vært en lønnsøkning da, i løpet av året, så tar du dem måneden før lønnsøkningen gang med lønna, og dem etter lønnsøkningen gang med lønna. Men til sammen i hvert fall skal du gange opp med 11 måneder. Og da, hvis du summerer her da, så bør jo det være i nærheten av total. Hva har du sjekket med på den? Det du hadde i fjor da. Hvilke påstander har du sjekket da? Fullstendighet. Periodisering. Hva har du ikke sjekket? Gyldighet. For å sjekke gyldighet, bør du sjekke mot lønnsavtalet, sant? Men oppstillingen av seg selv er en god måte å dekke inn det her på. Timelønner da. Ja, vi skal jo sjekke samme påstand. Vekstpåstandene. Hvordan vil du sjekke dem da? Gyldigheten er jo lett å sjekke, for det er jo bare å sjekke mot. Eller lett og lett. Hvordan sjekker du gyldigheten? For å ta den først. Jo, du har jo, hva består timelønn av? Består av antall timer ganger lønnsats. Ok, antall timer, hvordan er den? Jo, den har du jo da egentlig i form av godkjenning fra Bjarne eller David. Du kan også gå inn sånn, og sjekke at det stemmer med timekortet selv, at utbetalt lønn er basert på timekort. Og når det gjelder lønnsats, må du gjøre akkurat samme her som der oppe, nemlig mot avtale. Mot avtale. Når det gjelder lønnsatsen, ellers, antall timer, så vil jeg sjekke mot godkjente stemplingskort. Eventuelt hvis de ikke sjekker for godkjenning, så der kan du bygge på internkontrollen. Men ser du til at det nå, så har de kun konsentrert om en regnskapsforstand. Gyldighet, hvordan sjekker vi fullstendig periodisering da? Og som vi kanskje burde starte med, hvis vi skal bruke min oppskrift da. Analytisk. Burde vi ikke gjøre et eller annet analytisk på lønna der? Se at den er rimelig. På brønnbåten må det være enkelt, for det er to matroser der, nær sant? Det var to stykker som jobbet på båten, to mannskap på båten, ja, på brønnbåten. Og da er det jo lett å sjekke, liksom, at, ok, er dette den lønna vi har i året, er det, forhåpentligvis da, hvis de er lur her, så har de en lønnskonto for mannskapet, og en for ansatte produksjonsarbeidere. Det ville være lurt her, hvis ikke får du skille. Men da, og du kan godt hende med en, sannsynligvis har de også lønn per person. Og da er det bare å sjekke da, for brønnbåten. Er lønna rimelig i forhold til antall til to stykker i løpet av et år? Ok, hvis at to her jobber sånn i stort sett 1500 timer i år eller noe sånt, med timelønna, 800 timer i året, så tar du 800 ganger satsen deres, ganger med to ansatte, så ser du at den er rimelig. Analytisk, søker du det? Altså, tenk til to ansatte, du vet hva lønnen til de to ansatte som cirka skal ligge på. Sånn? Og så bare ser du litt resultatet der. Altså, for da ser du at de har i hvert fall ikke tatt ut noen hakkegale lønninger. Og samme på verksted. Hva kan du gjøre på verksted? Fem ansatte der. Hva med følgende egenstykke? Ta lønner i kroner. Delt på timesatsen, hvis de fem har en ganske lik timesats,
hvert fall de relativt like, men vi har ta en gjennomsnittlig timesats, delt på timesatsen, hva får du da? Jo, antall timer som fem personer skal jobbe i løpet av året, og du ser jo fort om det er på et rimelig nivå eller ikke. Er du ikke med på det? Regnestykket. Ta bortkort lønn, del på gjennomsnittlig timesats, så får du et visst antall timer, og så ser du om er dette rimelig for fem ansatte i løpet av et år. Skjønner du måten jeg tenker på? Ja. Like sånn samme komplotte her. Ingen skal si ja. Ja. Så det er sånn... Jeg tror av og til, så, og det som ofte skiller en erfaren revisor og en mindre erfaren, er at den faren han vil kanskje lene seg litt tilbake først og se, prøve å få litt overblikk her. Det er klart at å regne ut det siste regnestykket her, lønn delt på gjennomsnittlig timelønn, få antall timer, og beregne antall timer, det er jo, tar jo fem minutter å gjøre. Sant? Da ser du liksom rimeligheten av det allerede. Og det lønner seg av til å prøve å få litt overblikk før man går ned på detaljene. Det er derfor jeg legger opp den analytisk først, og det burde vi kanskje ha gjort først her da, se om det ser rimelig ut. Altså, andre revisjonshandlinger, det er klart det, nå står det bare på, jeg står på lønningsrådet, altså en eksamensoppgave vil kanskje være mer precis, men i og med at det står lønningsrådet, så omfatter jo det både resultat og balanseposter. Og dermed så kunne vi også her putte på litt analytisk beregning av arbeidsgiveravgift og feriepenger, sånn som vi gjorde for fjordata sist gang. Med på den, at du kunne ha trukket inn det i sørget. Totalavstemning, ja. Ok. Ja, grunnen til at det ikke står noe om salgsrutiner, utfakturering for verkstiden, er i hvert fall at jeg ikke spurte om det. For her kommer et spørsmål fra salgsområdet, som dere også har hatt. Hvilke revisjonshandlinger vil du foreta for å kontrollere fullstendighet av salgsinntektene på brødmåten? Ja, hvorfor tror dere i oppgaveteksten de var snakke videre om denne loggboka da? Jeg brukte to setninger på det. Det foreligger en loggbok ombord, og den loggboka, den er selskapet interessert i at er fullstendig av hensyn til forsikring og sånn. Så det er viktig at du har en innmari god loggbok, en korrekt loggbok. Hvis det skulle skje noe, kan du dokumentere hva som skjedde. Så er det bare nå, jeg har en ulykke utenfor Marokko, Vest-Sahara, og det er opp til 17 omkomne. Sikkert forferdelig for det norske rederiet også. Jeg liksom, vet jo ikke skyldforholdet eller noe sånt, men det er jo grusomt uansett. Men derfor er det viktig å ha en loggbok, sant? Og den kan jo da sjekke, selskapet er interessert i at den er fullstendig, men da sjekker du at alle inntektene, at alle turene i henhold til loggboka også er fakturert. Det vekker fullstendig, sant? Vær litt kreativ på sånne ting. Det er et typisk eksempel på analytisk revisjon. Og det jeg gjorde da, var å ta inn den her, og så sjekket jeg spesielt rundt årsskiftet, at alle turene frem til julaften, hvor de kanskje slo lasset til kaj, for å si det sånn, at de var tatt med å bli fakturert ut i desember da. Ok. Spørsmål? Nei, da fortsetter vi med IT-revisjonen. Den ble lagt ut på jeg var litt forsinket på fredagen, tror jeg, men skal vi se. IT-revisjonen, ja. 7. Skal vi ta PDF-en der da. IT-revisjonen. Dere må ha litt kunnskap. Altså, i dag er jo alle bedrifter som man reviderer IT-basert da. Men dere som har sett sånn, ja, det er noen som fortsatt driver å operere med en sånn stor utbrettshovedbok med debit og kredit og sånn? Nei, det er noen, jeg vet noen som driver på med det her. Jeg vet ikke om du får kjøpt sånn i bokhandel lenger, men de fleste er over på IT, og det er klart en variant der, det er jo da å kjøre ting etter regnark. Og føre et regnskap etter regnark, det gjør det innmari mye selv.
Og da kjenner dere til at grensa for å føre et regnskap i et regneark til 300 bilag i året. Har du under det, så kan du føre på regneark. Men da er det også viktig at regneark er aldri dokumentasjon. Du må ta ut utskrift av regnearket og ta det på papir. Da er det hovedboka. Det er ikke hovedboka, heter ikke det lenger, det heter kondospesifikasjon. Men det sier hovedbok fortsatt. Det er en minimumsversjon av IT, men da er det ikke IT lenger, for da er det papiret som det er ført på som er grunnlaget, som er regnskapet. Da er det ikke IT helt klart egentlig, bare, for da kan du kontrollere at det som er printet ut stemmer summert, så det sånn, i stedet for å kontrollere regnearket. Men da er det ikke IT. Men ellers er det jo klart at du er jo, alle fleste selskap bruker jo IT på en eller annen måte. Og da har du jo, hva slags utfordringer ligger der da? Jo, det, altså, det er klart også at hvis du er i større bedrift, noen bedrifter, kan du ikke revidere uten å ha IT-kompetanse. Fordi at så mange av transaksjonene er IT-generert, det som vi kaller det. Og vi snakker da om å gå gjennom IT-systemet eller rundt IT-systemet. Men tenk deg for eksempel, kan dere tenke dere noen type virksomheter der du har innmatt mye IT-genererte transaksjoner? Jeg vet ikke hvor, jeg husker når jeg gikk i banken i gamle dager, så leverte jeg bankboka mi, og så fikk jeg notert rentene med pen inn. Noterte rentene med pen, påført med pen, helt manuelt. En gammel mann, så dette er noen år tilbake. Sånn skjer jo ikke dette i dag. Renter sånn genereres jo av datasystem. Og det er klart at er det en type virksomhet der du må ha IT-kompetanse for å revidere, så er det bank. For det mest part av transaksjonene er jo IT-genererte. Altså renteavsetning, renteberegning og sånn er jo IT-generert. Som en sånn tankekors da, i forhold til dette med IT-revisjon, så tenker vi skal bare tenke litt over, gjøre rede for hvilket forhold med moderne IT-regnskapssystem som stiller spesielle krav til den interne kontrollen. Dette er tidligere samtale på generelt grunnlag. Hvilke forhold, altså IT er jo glimrende redskap, men det gir også en del risiko. Nei. Jeg må hit igjen. Hvilke forhold ved moderne IT-regnskapssystem som stiller spesielle krav til internkontrollen? Hvilke forhold er det som medfører spesielle krav? Ja, hvor skal vi vinne? Jo, det er ikke så ofte at BBS, altså bankenes betalingssentral, nå heter det ikke det lenger, hva heter det nå? Det er nytt navn på den. Det kommer av og til konflikt da. Ja, samme det. Men det er akkurat å bruke bankene sammen. Akkurat borte, det er noen år tilbake nå. Hele banksystemet, folk har tatt ut penger i minibank og ikke betalt en eneste regning, det bryter sammen. Det skjer av og til, hvert femte år eller noe sånt. Hva skjer da når det bryter sammen? Nets, heter det, DBS, ja, samme. Det bryter sammen. Hva skjer da? Da er det noen kloke IT-hoder som blir koket opp i, og som driver å sette sine hoder sammen og prøver å løse det her. Hva er det man har da? Og hva er det som er på godt norsk? Nå tar vi kravet først. Backup. Sikkerhetskopi. Altså på en måte å backup, og så må du på en måte ha å komme av altså, sånn katastrofeplan. Altså beredskap. Backup er sikkerhetskopi, og så på en måte beredskap for å komme opp og gå igjen. Altså, hva skal vi kalle det? Hvilke forhold er det? Sårbarhet i forhold til driftsstans. Vi må ha gode backup-rutiner, vi må ha god beredskap, vi må ha IT-beredskap i forhold til å komme på lufta fort. Da jeg jobbet på Jordan, også mange år siden, så husker jeg det var ett år, vi hadde en sånn dataproblem, ble ikke ferdig med noe. Så Jordan fikk ikke fakturert før i slutten av januar, året etterpå.
For det oppstod et problem. Vanligvis skulle de begynne å fakturere sånn 5-6 januar, og at de venter faktisk en 2-3 ukers forsinkelse i forhold til å fakturere ut. Hva er med for det? Jo, du får inn penger mye senere enn det du hadde håpet på, og det skaper likviditetsproblem. Det har også vært, jeg ser noen andre artikler også i forhold til dette, at man på grunn av at man står fast, har man ikke fått fakturert ting, men man håper at man skal få rettet det. Men det er jo knalldyrt, og derfor er det viktig å ha en god backup og beredskapsrutine. Ja, det var et punkt. Altså, mer du kan tenke, ok? Vet dere hva som ligger i begrepet integrert system? Jo, det at ting henger ihop, sant? Ok, det faktisk sånn at jeg husker en periode så var arbeidsgiveravgiftsprosenten 14,3%. I meg 14 punsje 13,4. Kan dere tenke hva slags konsekvenser det fikk? Da ble kalkylen feil, arbeidsgiveravgiften ble feil, beregnet og innbetalt feil. Man oppdaget jo det her, men det var en ganske stor reparasjonsarbeid. Sånn, på en måte integrert system. Store konsekvenser av feil. Ja. Det, altså, formidable feil. Altså, alt blir feil da. Det er jo datans velsignelse og motsatt av nærsagt, det er jo det her nå, altså innmærk store konsekvenser. Hvilke data, når vi snakker om arbeidsgiverprosenten for eksempel, hva slags data er det egentlig? Jo, spesielt viktig, det er spesielt da faste data. For den forplantes så innmari. At for å si det sånn, at en lønnssats er feil, det forplantes til alle sammen. Hvis du får feil timer en periode, at du får utbetalt bare 150 timer, skulle fått 170 timer, så er jo det 20 timer feil. Altså at du 20, lønnen er ufullstendig, får det 20 timer. Men hvis lønnssatsen er faste data er feil, så får jo alle feil lønnen da. Så det blir innmari store konsekvenser. Og hva blir viktig da? Spesielt i forhold til faste data, det som er viktig er nøyaktighetskontroller. Hvordan løser vi det? Jo, ofte når man legger inn fast data, så sitter to personer og leser mot hverandre. For å sjekke at det er riktig. Har jeg nevnt eksempel med faste data knyttet til karakterer? Når vi setter karakterer, ferdig og satt, så starter vi på nytt igjen. Og så leser en av oss på telefonen opp kandidatnummer og karakter, kandidatnummer og karakter. Og så går vi gjennom og sjekker at vi har notert korrekt, at alt er korrekt. Er du med på den? Det er eksempel på en post mot post. For det viktige, konsekvensen er ganske stor, sant? Det er ikke data da, men bare for en parallell. Den morsomme parallellen er jo at en kompis av meg, en kollega av meg, han fikk kona til å regnskrive karakterbeskriften. Og så hadde hun da, på den tiden der, så var det tallkarakterer. Og en, det var en student som fått 1,3, og det er en immer god karakter. En blank var jo beste, sant? Det var en kjempegod karakter. Men dessverre så hadde det her blitt en IB i stedet for 1,3. Heldigvis da, så klaget studenten. Og fikk jo rett til 1,3. Tror den har klaget hvis det var motsatt. Ok, men da sier vi dette, eksempelvis dette med nøyaktighetskontroller. Altså, av og til så blir det, og man legger mye ressurser i det. Ja, er det flere ting da? Er dette her noe, det er to punkter jeg kommer på til nå. Er det noe sånn hokus pokus? Tenk dere, han driver jo bare på med selvfølgeligheter. Ja, det er selvfølgeligheter. Men det er greit å være litt bevisst dem likevel. Dette er sikkert ting dere kunne komme på. Hvis denne her, det var eksamensoppgave en gang, og innmær mange gikk da på bare på krava, rett på krava, men du bør jo også her diskutere hvilke forhold det er som skaper det her. Er det andre ting som IT skaffer problem? Ja, du har jo sentral lagring av data og program.
Det stiller krav til fysisk sikring. Begrense tilgangen. Altså, og hvordan gjør du det? Hva slags fysisk sikring bruker dere hver dag? Hver bit i dag? Så bruker dere en slags fysisk sikring for å beskytte dataen deres. Min store skrekk, for eksempel, sant, det er å gå inn her og så skrive passordet mitt bak navnet, for jeg glemmer å ta cursoren ned i en posisjon. Sant? Hadde jeg gjort det, så måtte jeg endre hele opplegget mitt, hvertfall i fronter. Kanskje ikke, men altså, jo, en del plasser måtte jeg endre. Så den store skrekken. Sant? Det er nemlig å bruke passord. Fysisk sikring, passord bruker vi. For å begrense tilgangen, men også fysisk sikring. Hvis dere går bort i dataavdelingen nederst i A-bygget, så sitter jo alltid vakt innenfor døra her. Det er jo delvis fra service, men også som sikkerhet, for at de har en del maskiner som innover der, som ingen bør få tilgang til å ødelegge, for å si det sånn. Og sånn er det i bedriften også. Ofte er det sånn at blant noen plasser er det sånn at det er alltid en ansatt som må åpne før du slipper inn i dataavdelingen, IT-avdelingen. Ok, vi skal fortsette med IT, men vi tar pause der.